Da er det veldig spennende. Skal du dra i den? Der har vi den. Og vinneren heter... Nei. Madrugada! Madrugada har for lengst etablert seg som et av de ypperste norske rockeband. De tre gutta som opprinnelig er fra Stokmark Nes, dro til USA og fikk hjelp av produsenten George Draculia på The Deep End. To ganger tidligere har de vunnet Spellemannpris, så nå skulle det være slutt på krangling om hvor prisen skal stå. Nå har de én hver. Yes. Tusen takk. Jeg vil først og fremst takke faren min, som fikk meg til å forstå at jeg måtte lære å spille akkorder før jeg spille gitarsolo. Så vil jeg takke Frode og Sivert fordi de holder ut med meg. Så vil jeg takke meg selv fordi jeg holder ut med dem. Så vil jeg takke vår nye trommis, Erlend Dahlen, som faktisk har reddet bandet. Han har kommet inn i siste øyeblikk. Det er ikke kødd, altså. Han reddet faen meg hele skit. Og så vil jeg takke Margunn Sjøstad, min mor. Så vil jeg takke Odd Sjøstad, min stefar, som faktisk kjøpte meg masse stasj. Han kjøpte meg min første Fender Stratocaster. En Fender Twin Reverb når jeg flyttet til Oslo, som vi kjøpte på sånn billig import, en hemmelig import fra USA. Og fansen, ikke minst. Og alle dere sitter her, hvem dere er, jeg vet ikke hvem dere er, men ja. Pelle og Per Erik og Arne Svare og Sigve og Steve Lee og hun mamma og pappa og Ane vil jeg takke. Veldig masse. Og så må jeg takke Jokke og Kristin. Ok, han fikk vel. Takk.